Hei, og velkommen tilbake. Så nå har jeg hoppet meg opp til grensa mellom Finland og Norge i Kautokeino kommune, som er Norges største kommune i areal. Og Finnmark fylke, det er jo 12,9% større enn Danmark. Jeg kom den veien der fra Finland og oppover. Og den veien her, det er jo E45. Og den ender jo i Alta, i krysset i E6. Men hvis dere vil starte på begynnelsen av E45, da må dere reise ned til Gelia i Sicilia. Og der er det kanskje litt varmere akkurat for øyeblikket. Men da tror jeg vi tar og setter kursen videre innover. For her var det litt kjølig. Doesn't mean that you deserve the bad things, girl. Lift up your head and feel the sun in your face. Kautokeino kommune, Finnmark fylke, grunnlagt 1951. Administrasjonssenter er Kautokeino. Innbyggernavn Kautokeiноværing. Det er 9707,35 kvadratkilometer, som gjør Kautokeino kommune til landets største. Det har en befolkning på 2839, og det vil si at det er en befolkningstetthet på 0,32 innbygger per kvadratkilometer. Det er 1123 husholdninger i Kautokeino kommune. Kautokeino kirke. Jeg skal vise kirkegården. Her slipper i hvert fall plenklipping. Men jeg synes han var utrolig. Hvis at jeg får gjort det riktig nå, ikke ta opp, men ned. Sånn. Der, sånn kanskje dere kan se litt bedre. Det var en sånn sjarmerende kirkegård. Om man kan si det om en kirkegård. Her vokser bjørkene, ikke så høye. Men litt her og litt der. Og der har vi jo kjerka. Og der lar de liksom de bjørkene som kommer, bare lar dem få lov til å vokse. Men så har du litt utsikt her oppe, da. Det er mye vidde. Det er mye vidde her. Ja. Ja. Men da setter vi kursen et annet sted. Det dere ser der, det er Kautokeino.
Det blåser litt. Men de har en cabana her også. Kautokeino. Men ja, de skal være ganske hardføre til å bade i elva her. Men det er veldig mye sand. Veldig mye sand. Overalt hvor du går, så er det mye sand. Oi, her var det litt ned. Her kan jo faktisk nesten komme seg ned, hvis at den går litt grann rundt. Men dette her er nesten som å vasse i sanda i Syden, altså. Bare litt lenger nord. Det som er. Jeg kunne ikke dy meg. Jeg måtte ned en tur. Det er til og med livbøye her. Men jeg tror ikke det er så mange som ligger i bikini her nå. Eller nå. Men det kan bli 20-25 grader her da. Og der vel kanskje. Men den bakken opp, den er ikke så fristende. Men opp må jeg. For jeg kom jo ned, og da må jeg opp igjen. Hei alle sammen. Nå har jeg funnet en plass litt utenfor Kautokeino. Varmt er det nok ikke. Men utsikten er grei. I hvert fall den ene veien. Den andre veien, den kan dere få se nå. Det er jo bare en gedigen parkeringsplass ved siden av 45. Men jeg lurer på om jeg blir her i 2 netter. Men det er ikke så all verden å finne på her i Kautokeino hvis du ikke vil være med på det kommersielle. Betale ganske dyrt for å kjøre noe reinsdyr eller noe sånt nå. Så men her er det jo. Her var det jo nesten sandstrand. Ja. Sandstrand og mygg i øret. Ja. Det er jo bare lekkert, da. Nå er jeg på Finnmarks eldste sølvsmie. Frank og Kristine Juel. Det er han er fra Tyskland, og hun er fra Danmark. Kom hit på 50-tallet. Og det rommet der, som dere ser inn der, det var gamle hytta. Og så hadde de et rom der. Men det er litt interessante. På vinteren så er det jo snø her. Så den hvite veggen dere ser, det er formet etter snøskaveren som var på vinteren. Og ergo så måtte jo også taket bli litt sånn annerledes. Dette her, rommet her er bygd på 60-tallet. Nå rygger jeg meg inn i rommet som er fra 70-tallet. Og der også følger taket. Og dette rommet her
Du kan tenke deg i Kautokeino på 50- og 60-tallet, det var ikke vei hit. Du måtte ta elva fatt og bære tinga opp. Så dette rommet her, det tok 10 år å bygge. Og han Frank, han var jo egentlig bildekunstner. Så her sølvsmykke fra samene. Fin utsikt. Nå er vi nede i et orientalsk rom. Dette har vi jo drevet bygd på rom for rom siden 50-tallet. De startet smia i 1959. Og egentlig så var de ikke sølvsmeder i det hele tatt, disse folka. Men samene kom ut til dem, da. Lurte på om de kunne reparere sølvet, og da dro de tilbake til Danmark og lærte seg kunsten med å lage sølvsmykker. Og det skal jo ganske mye sølv til når en brud skal gifte seg. Dette er det nyeste rommet. Sånn. Og han kan alltid på med dette prosjektet her. Og det der, det er faktisk fingeravtrykket hans, lagd i gull. Og hun er nå 86 år. Og prøver å få ferdig denne veggen. Det var jo litt grann synd at de ikke turte å bli med på film uten å snakke med sjefen. Og hun var ikke tilgjengelig. Så det lille jeg har pratet om der inne, det er bare et kort referat fra hva hun sa. Så, men dette her er jo også et turiststed. Det står en diger buss, nederlandsk buss. Så da det var et litt spesielt hus, da. Det får man jo si. Men da drar vi videre.
Ja, det er ikke noe problem. Ja. Nei, det er jo en spesiell sport. Ja, Det er jo spesielt i Norge så er det jo ikke så mye av det. nei, hva er det ikke. sporten kalles? Det kalles for watercross. Watercross. Ja, Ja, det så jo Så- litt sånn heidundrende vilt ut. ja, det er jo ganske Det er jo en adrenalinfylt opplevelse. Ja. Er det. Hvor stor hastighet kan du få på dette? Altså, det varierer jo veldig. Nå går jo den her faktisk veldig godt. Så den fikk vi jo 136 km i timen på, rett fra. Så det er jo ganske Men dette Heftig. er ikke så stort i Norge, men i Sverige og Finland? Ja, der er det veldig stort. Ja. Eller Men hvor reiser dere hen da? Nei, altså det er jo sånn som nå i sommer, så reiser vi hver eneste helg til forskjellige plasser. Ja, Så neste helg så er det nede i Tornio. ja. Da er det løp der, og så helga etter er det vel i Kemijärvi. Så dere har snøskuter sommer og vinter. Ja. Rett og slett. Det er mest morsomt å kjøre på snø eller kjøre på vann. Etter å ha begynt på vann, så er det det som har fengt mest. Men det var jo på grunn av at man har kjørt på snø man begynte med det her. For man hadde ikke lyst til å pakke det bort på våren når snøen smelta. Noen som har kjørt ned en sånn bakke og så over vann med skuter, men aldri opplevd sånn. Nei, Aldri sett. nei, det er vel litt Det nytt. Er det ikke noen sånn fysiske lover som sier at du skal synke? Ja. Hvis du mister fart, så synker du. Ja. Rett og slett. Har du gjort det mange ganger? Ja, veldig mange ganger. Men ikke med den her. Den har vært flytende siden start. Så vi håper det fortsetter sånn. Ja, Krysser fingrene for det. ja. Nei, dette var litt artig. Ja. Ja. Om det bråker litt, det gjør ingenting. Nei da, det får man tåle. Ja, Rett og derfor får jeg si tusen takk. Ja, selv takk. Klokken er nå 24:00. Som dere ser, så kan det hende at sola bikker litt bak åsen der. Så det er jo Det er ikke så mange biler på plassen her i dag, da. Men liksom de må stelle seg der borte for å få utsikt over sjøen. Men da sier jeg god natt